Hjertelig velkommen, kjære internett, til en helt ny serie fra På nett med Carl. Nå skal vi spille Happy Wheels. Og Happy Wheels, det er et spill jeg har fått veldig mange requests om å spille. Så det skal jeg altså gjøre. Så kjære internett, dette er for dere. Dette er på grunn av deres requests at jeg spiller. Jeg vet ikke så mye om Happy Wheels fra før. Det eneste jeg vet er at det er relativt brutalt, så de yngste og de som er veldig lite glad i blod og sånne ting, burde kanskje la være å se på. Nå innbiller jeg meg at jeg plutselig fikk flere seere, nå som jeg sa det, men jo, hva annet skal jeg si? Jeg spilte det litt en gang, og det er 2 år siden, så det er kjempelenge siden jeg har spilt det. Men ja, jeg er spent på hva som har skjedd med spillet siden da. Det har sikkert utviklet seg en del. Og jeg innbiller meg at dette kan bli både spesielt og litt artig. Så vi får se. Jeg kommer helt sikkert til å suge, for jeg er jo som sagt noob. Nå kom det ikke noen levels her, men det skulle du egentlig gjøre. Prøv en gang til. Play. Der kom det levels. Kjempebra. Det er jo masse. Oi, whoops, det var ikke meningen. Ja, det var sånn den var. Ja, vi regner med det. Ok, det er sånn jeg selvfølgelig. Ok, men ja, det er veldig masse levels. Det er ekstremt mange levels, så vi må nesten bare begynne et sted. Hvis dere har noen levels som dere vil at jeg skal spille, si ifra, så skal jeg gjøre det. Og hvis dere har lyst til å lage noen levels til meg, så er det superkoselig. Og da lover jeg at jeg skal spille dem. For hele interneten. Så, for det går jo an å lage levels her i spillet. Det har jeg ikke prøvd selv, men det er vist fullt mulig. Så requests, eller eventuelt ferdige levels som dere vil jeg skal spille, som dere har laget selv, eller som dere bare synes er kule, bare si ifra. Men, nå har jeg snakket for mye, så nå tror jeg vi bare rett og slett hopper i det. The Combine. It's a level where you escape a combine. Not too difficult, hopefully. Ok. Det håper jeg de har rett i det. Ok. Åh nei. Oi. Er det sånn der... shit. Åh nei. Sorry. Det er litt... Oi. Åh nei. Åh, han ikke mist hodet. Oi, gamle mann. Oi. Jeg kom til mål, men oi. Nei. Det var sikkert... Oi. Åh nei, den, ja, det var ikke så mye igjen, dette ble intimt, vi prøver en gang til. Denne gangen så er jeg litt mer forberedt. Oi, der var det en sånn her, nei, oi, kan jeg ri på, nei. Oi, nei, men nå. Det var da veldig, som jeg... Oi, han har fått et lite skrubbsår på... Oi! Nei. Det er litt av den der gressklipperen min, da. Det var i hvert fall noe. Restart level! Ok. Kom igjen nå! Det er litt... Jeg har ikke ventet meg helt til controlsa her enda, men ja. Nei, ikke stå i veien! Unnskyld! Åh nei! Åh nei. Jeg begynner å føle at jeg ikke kommer til å klare dette her, jeg. Men vi må jo mest bare gjøre så godt vi kan. Ok, jeg har ikke noe boost med han her, har jeg det? Han kan ikke booste. Ok, nå er jeg i hvert fall ganske bra fart. Sorry, gamle mann, unnskyld. Du har levd såpass lenge at jeg håper at du brukte tiden din bra. Åh, der mistet jeg armene mine. Yes! Oi. Jeg vant, men det var en litt sånn tom seier, kan man kanskje si det. Det er ikke så mye, igjen å feire med, men... Exit to menu, det ja. Happy Wheels! Dette er litt annerledes enn de fleste andre spill jeg har spilt så langt, så... Men, forandring, fryder og sånn. Renaissance Ravager. After safely landing the saucer to escape the aliens, our hero stumbles upon a park where they so happen to be hosting a Renaissance fair. Wreak havoc! Easy on the playground bridge, bugs may rarely occur with the horse, and the catapult may eat your Segway if you lunge at it like a buffoon. Ja vel. Er det annen karakter nå, kanskje? Ja, nå er det... Segway man. Ok. Oi! Neimen! Beina mine var datta? Det var veldig... Så henger det sånn her... Jeg tror vi begynner på nytt, ja. Dette var en uheldig start på brettet.
Kan jeg bare gå forsiktig? Ja, ok, du må være forsiktig, ja. Så en liten gutt der og... Oi, unnskyld, unnskyld! Går... Ja, det gikk bra, det gikk bra. Å, det gikk også bra. Det kunne hent dårlig. Oi, han feirer. Han har fått seg litt for mye, vet du, så... Holdt på, fått i seg litt for mye, var det jeg mente. Ikke fått seg litt for mye, det er noe annet. Der, ja, kom jeg opp. Det er ikke så lett å styre alltid, altså. Men, oi! Unnskyld. Han klarer seg. Det var bare et skrubbsår. Oi, det var noe i busken. Det var skummelt. Åh! Oi, oi, oi. Don't touch guillotine. Unnskyld, jeg kom borti. Der, ja. Ja, ok. Oi! Nå sier jeg mye oi, men jeg føler ikke at det er så mye annet å si for å beskrive det spillet her. Han hadde flaks. Bare hyggelig. Jeg redda livet ditt. Oi, se på hun. Jeg var ikke den peneste prinsessa jeg har sett. Sånn, no offense altså, men... Oi. Dette her kommer til å bli den videoen, eller den serien, vil jeg si mest oi noen gang. Ok. Ja, den tok vi den åpna døra. Det var fancy. Det brettet her var skikkelig gjennomført, synes jeg. Det var faktisk ganske mye fine tegninger og fine ting. Så cred til den personen som har... Skal vi se. Land here. Det var kanskje der, ja. Eject. Set. Hold up for 1 second. Grab on space. Charge. Åh, så kult. Wee, oi. Yeah, da vant jeg både prinsessa og pokalen. Make sure you play the, ja. Den må vi rate, for den synes jeg var veldig bra. Men, åja, ok. Never mind. Da, hvis du tilfeldigvis skulle se på denne videoen, Renaissance Ravager skaper, Mg Martinek, så, ja. Kyle approves. Pokemon training, det hørte spennende ut. Og nå kan du velge karakter, ja. Ja, kult. Ok, det er... gamle mannen, uff! Og han har vi jo vært. pappa med liten gutt som ser litt sliten ut. Oi. Ja. Jeg tror... Nei. Oi, par på motorsykkel. Stas. Der var han, ja. Første mann vi brukte. Indiana Jones. Og julenissen. Åh, han må jo være i en julespesial i hvert fall. Om ikke før. Åh, ok. Så der er hoppestokk. Pogo stick. Kult. Jeg har lyst til å være han, jeg. Det så litt morsomt ut. Far og sønn. I choose you. Yeah. Pokemon gym. Ok. Pikachu. Oi, unnskyld. Vi hadde samme klær. Oi. Der tror jeg faktisk jeg dodget noe ganske skummelt. Beefcake! Oh my god! Oi. Det var ikke så mye igjen av de to. Og så er armene mine datta litt. Men det ligger noe på sykkelen, så vi kan jo sikkert feste det på senere. Oi! Nå har jeg flaks. Self-destruct! Da må vi forte oss. Nei! Overlevde gutten min? Nei. Jeg tror ikke det var noen som overlevde der. Dessverre. Da vi tar en restart, prøver en gang til. Kanskje vi kommer oss litt lenger den gangen her. Ok, på den første her så var det Pikachu. Den var close. Det gikk til en arm, men jeg tror ikke det var min. Neida, jeg har fortsatt begge armene mine, tror jeg. Ok. Det er en ekkel, det er en hand på... Kan du ta og fjerne den handen, gutten min? Kan du bare... Ta den der, ja. Sånn. Rest in peace. Hand. Tilbake. Nå kommer Jigglypuff. Jigglypuff. Death by Jigglypuff. Ok, nå er det her, da. Fort. Ja da! Det gikk bra. Det er noe rart under sykkelen. Mistet jeg hjelmen min? Ja. Oi, det spruta det noe ketchup. Oi! Nei, men gutt, du må være forsiktig, vet du. Du må ikke være så slepphent. Slepphent fordi du har ikke hender. Peter Bear! Too old, do not want. Oi. Ja. Final showdown.
Ok. Oi. Faceplant inn i veggen. Ok. Der var det noe sånn her... Var det noe hemmelig der? Oi! Fant jeg noe hemmelig nå? Enable deflector shield. Jeg tror faktisk jeg fant noe hemmelig. Selv om hvis ikke det var veldig... Hvis ikke det var sånn man skulle gjøre. Psychic powers! Åh, shit! Nei, gutten min! Nei, nei, nei! Åh, nei, nå har jeg gutten min på skulder. Oi, på en litt... Ikke, altså, på den litt ukoselige måten. Her er Pokémon-sangen. Pokémon! Jeg ble en Pokémon-mester, men jeg måtte offre gutten min. Det er noe må man jo offre for å bli en Pokémon-mester. Oi, restart skulle jeg ikke gjøre. Exit var det jeg skulle gjøre. Dette er... Ja, det burde egentlig rate av det nå, men jeg kan ikke rate det, stemmer det. Car Thief! Det er sikkert en chase, kanskje? Kanskje jeg skal bruke noen... De er sikkert kjappe. Da prøver vi the man and the woman. Yeah! Ok. Og de har sånn boost. Hvis jeg holder space inne, så bare... Oi. Oi, oi, oi. Hold deg fast, kjære. Nå. Skal vi ta disse tyven... Oi, nå er det noe som skadet seg. Det kommer blod fra bilen min. Nei! Nei, nei. Oi, hva skjer? Dette er så veldig tvilsomt ut plutselig. Hva er det du driver med, jenta mi? Hva er det du... Hvorfor hun... Det er som... I tillegg til at det ser ut som en form for omvendt seksuell stilling, så bouncer motorsykkelen min. Det... Oi, kanskje jeg kommer opp? Kanskje ikke der. Kanskje ikke alt håpet er ute? Oi! Nei, men... Mister du handa di, sånn helt randomly? Nei, jeg tror ikke dette går. Oh. Ja, nå så det enda mer tvilsomt ut. Jeg tror vi begynner på nytt. Ok. Skal vi ta den? Skal vi ta denne biltyven? Ja da. I hvert fall ikke noe problem å komme seg over de. Ennå. Og gasser vi litt, og så kommer vi oss over der også. Ja da. Ok, der er du. Du holder pistolen feil. Guns, you're doing it wrong. Oh! Jeg vet ikke om jeg overlevde, eller om hun overlevde, eller hvem som døde. Jeg tror ikke hun overlevde. Men jeg fikk tilbake bilen min, så noe. Det er ingenting som er så gærent at det ikke er godt for noe, jeg sier. Haunted Mansion 2. This time you go past the garden and down into the cellar. Ja vel. A little inspired by Amnesia. Uff da. Amnesia er jo, så vidt jeg har hørt, det skummeleste spillet i universet. Please play with me, I only want a friend. Ok, I will play with... Oh my god. Restart. Møkka gutt. Skal ikke leke med han i hvert fall. Du kan få lov å finne noen andre å leke med. Hva stod det for noe der på gravsteinen? Det må jeg sjekke. Dr. Crane. Ja, ok. Edderkopp. Noen Skyrim-edderkopp. Nesten. Oi. Her ligger det noen kroppsdeler. Fra en fyr. Ja. Det yngste som ser på, det er ikke kroppsdeler. Det er bare ketchup. Det er bare pølse med ketchup. Det er ikke noe annet. Så ikke bli redd. Og du kan godt også la være å se på denne videoen her, fordi at det er veldig mye litt sånn ekkel ketchup. Sånn som det. Så jeg anbefaler dere å ikke se på hvis dere er veldig unge og... Hva i all verden er det der for noe? Oi, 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 og så er det noe... Oi! Hva i all verden? Ja, nå sier klokka med at vi er ferdige, men vi får komme oss gjennom det brettet her først. Gud! Å nei! Kan jeg bare... Nei! Jeg lever, men jeg har vel ikke Segwayen min lenger. Og nå ligger jeg i noe sånn der... Noe tyggegummi. Tyggegummitarmer. Ja. Ja, jeg tror hvis jeg hadde prøvd å komme meg videre nå, så hadde det tatt veldig lang tid. Og den monsterskapningen der borte ser ut som den har litt mareritt. Så jeg tror rett og slett vi bare tar... Vi prøver igjen i neste episode. Oi, nå så jeg det lå en gammel dame på... Ja, ja. Kos! Nei, men da sier jeg tusen takk for at du så på. Og hvis du har lyst til å se mer Happy Wheels, sleng inn en kommentar. Det kommer i hvert fall en episode eller to til. Hvis dere vil se mer, så si ifra. Så lager jeg mer. Og nok en gang, hvis dere har levels som dere vil jeg skal spille, kom med en kommentar, så skal jeg høre på dere. Ja, tusen takk for meg, kjære internett. Ha det bra!
Do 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 do, subscribe.